Når vi skal bekjempe en fremmedart, så handler det om å tyne ut planten mest mulig. Det vil si at vi skal tappe den for så mye energi som vi bare greier å få til. Ved å grave opp planten så får vi til det på en ganske god måte, men det er vanskelig, ressurskrevende, tidskrevende, om man er borte i sånne store, tette bestander som den kuletytten her for eksempel. Hvis du har en liten bestand, eller hvis det er enkeltindivider, for eksempel langs en spredningskorridor, så kan oppgraving være en god metode som gir lite etterarbeid. Når du skal grave opp rota, så er det særlig to ting som spiller inn på hvor arbeidskrevende den jobben er. Det første er hvilken type jordsmonn planten står i. Hvis jorda er tørr og steinete, så er det ofte vanskelig å få med seg hele rota. Men hvis jorda er fuktig og målrik, så blir oppgravingen ofte enklere. Det andre som også har stor påvirkning er hvilken type rot planten har. Her har vi et eksempel på en perlerot. Perlerot består av en kraftig hovedrot med mindre forgreninger som kommer ut her. Hvor dypt den perleroten stikker, det varierer veldig fra art til art, men den kraftige voksemåten gjør at du får tynt planten skikkelig når du får gravd opp denne massive rota. Knipperot har ikke en egentlig hovedrot, men består av et knippe med mange like store røtter. Det er greit å kjenne til hvilken type rot det er du jobber med, sånn at du er sikker på at du får med deg mest mulig av rota når du graver den opp. Og uavhengig av type rot, så er det viktig å få med seg mest mulig av rota for å tyne planten mest mulig. Tyner du planten mest mulig, så får du minst mulig etterarbeid etterpå. Bekjempelse av kjempebjørnekjeks er i utgangspunktet mulig å gjøre mekanisk. Det er en plante med en ganske lang perlerot, og hvis du klarer å grave opp den øverste delen av den perlerota, så dør planten i de aller fleste tilfeller. Utstyret som trengs, det er en solid og spiss spade til å grave opp rota. I dette tilfellet, hvor blomsten står igjen, så har vi en kniv til å kutte av den, og en søppelsekk til å samle avfallet. I tillegg så vet jeg at dette er en fototoksisk plante. Det vil si at plantesaften, når den kommer på hud og reagerer med sol, så kan de få brannsår-lignende skader. Derfor har jeg kledd meg i heldekkende klær og solide hansker. Det aller beste er å få med seg alt avfallet ut og levere det på et godkjent mottak. Men det er ikke alltid det er så hensiktsmessig, så i dette tilfellet har vi tatt vare på blomsterstandene. Det tar vi med ut, men selve planten det lar vi ligge. Det som er viktig da, det er også å passe på at rota ikke ligger i kontakt med bakken. Da vil denne tørke ut og dø. Lupiner har også perlerot. Her sånn har vi en sandlupin, og her ser vi veldig kraftige sidegrener. De kan stikke ganske langt ut i siden. Det gjør også oppgraving veldig problematisk. Det er vanskelig å få med seg hele rota. Og på sånne arter så kan da slått for eksempel være en bedre egnet metode.